og så fram for seg, da. Mm-hmm. Det, har jeg vært og videre innover den. Ja, det var jo syklet fram for seg til Lappalbjørnsverken. Ja, ja. Tidlig oppover. Litt tommelig til deg, er ikke det? Jo. Det går an. Jeg har gjort det noen ganger for lenge siden. Hvordan var det? Det var litt annerledes enn jeg. Ja, det var. Takk, takk. Den forrige gang var det her? Ja, det er helt klart. Det er bare de gamle bolene der som står igjen, kanskje, som frem? Ja, jeg tror det. Det er lagt på nytt. Tak er rettet, og... Hype er rettet. Trappa er rettet. Ja. Det er lagt nytt. Ja, nå faen kan jeg bare komme tilbake igjen, og ikke kjenne seg igjen til det. Ja. Vindvikt, grønn, gass, og alt dette er fått. Det er det. Det er jo rart ut jævlig mye, for den har jo vært slik, den har jo jobba. Når det er liksom nær oppe til her, er det bare... Det er stort sett i helgen, og så er det jo... Når den er det kaldt, den er det som har jobbet. Travkallet? Ja, den er så travkallet. Han er ikke sånn til det, for han er ikke sånn til det, for han er ikke sånn til det hver dag i utsynet året. Ja. Han er jo tatt i... Nå bruker jeg skjønner jo, det er jo her tidkrevende, da. For all del, det er det fineste er når du kommer inn og du ser at det er veldig av det var noe